Lakselus-påslag på fisk det ble først registrert på slutten av 80-tallet i Irland, der vi så at sjøørreten med mye lakselus kom tilbake igjen til ferskvann, eller til elvemunningen, for å kvitte seg med lakselus. Et år etter så vi samme atferden hos sjøørret i Norge, at fisken var ute i fjordsystemet, kom tilbake igjen til elvemunningen for å kvitte seg med lakselus. Så dette fenomenet ble registrert på slutten av 80-tallet og tidlig på 90-tallet i Irland og Norge, og også til dels i Skottland. Den laksesmolten vi ser her, det er en av de første laksesmoltene vi fant i Trondheimsfjorden i juni 1992. Den ble oppdaget ved at den svimla i overflaten, og flere smolt ble spist av fugl. Og den fisken vi ser her, den har 198 fastsittende larvestadier på seg. Med larvestadier så vil fisken få en stressrespons, altså den skiller ut stresshormoner. Og det gjør at den kan bli svekka i forhold til en ikke-infisert fisk, og blir mer mottagelig for at marine fisk som torsk og sei kan ta den. Når stadiene blir større, så vil de beite direkte på fisken, og føre til at fisken får en åpning i huet, og så mister vann gjennom lekkasje gjennom huet, og så dør den som følge av osmotisk stress, altså redusert sjøvannstoleranse. Så ser vi kjønnsmoden holus med eggstrenger, og hver eggstreng kan ha opp til 600 egg. Når de her klekkes, så blir det da bittesmå luselarver som driver fritt i sjøen, og blir da til litt større stadier som da blir larvestadier, som da utvikler seg til voksne stadier, hanna og hoa. Etter klekking så vil larvene fra lakselusa bli ført gjennom det marine miljøet ved hjelp av havstrømmer. Vi ser at i enkelte tilfeller så kan larvene ha en levetid på rundt 20 døgn. Utviklingen til lakselusa er veldig temperaturavhengig. Vi ser ved 10 grader så går syklusen fra egg til voksen holus på rundt 50 døgn. Hvis du øker temperaturen til, la oss si, 17 grader, så vil denne utviklingen gå mye raskere, og i løpet av klekking til voksen lus, og ved 17 grader, så kan utviklingen skje i løpet av en 18-døgns periode. Så det betyr at det vi ser med økte sjøtemperaturer, det er jo at du får en større produksjon av lakselus. Du får flere generasjoner gjennom en sommerperiode. En økning på 2-3 grader kan sannsynligvis øke 3-4 generasjoner mer lakselus enn ved en litt lavere temperatur. Det er jo en naturlig parasitt. Den har jo vært i all tid på vill laksefisk. Du har ikke hatt noe verter for lus i vinterperioden, så du har jo kun hatt den laksen som er ute i åpent hav. Og så har du hatt en del sjøørret, spesielt fra Midt-Norge og sørover, som har hatt lus gjennom hele vinterperioden når de er ute i systemet der, med et lite antall. Men når du nå har oppdrettsaktivitet gjennom hele året, og du har en lakseoppdrettspopulasjon som er 400 ganger større enn villfisken, så vil du hele tiden produsere, ha en stående produksjon av luselarver i forhold til det du har hatt tidligere på villfisksiden. We'll be right back.
Vi startet den nasjonale lakselusovervåkningen allerede så tidlig som i begynnelsen av 90-tallet. Og i den nasjonale lakselusovervåkningen så prøvefisket vi et vill laksefisk langs norskekysten for å estimere lakseluspåslaget i fjordsystem med og uten oppdrett. Så har vi flere metodikker. Vi bruker blant annet å ta garnfangst av fisk, ta inn fisken og se på luspåslaget som følge av lokalisering til de ulike områdene som prøvefiskes i. Vi har også rusfiske, der vi har levende fangst av fisk og teller lus på fisken og slipper den ut igjen i fjordsystemet. Så har vi i tillegg burforsøk, der vi setter smolt i forskjellige fjordsystemer i bur for å se på luspåslaget på denne smolten. Og den fjerde overvåkningstingen vi har, er da tråling etter laksesmolt, som er en veldig kostbar overvåkningsmetode. Men den gir oss et bilde på lusepåslaget på vill laksesmolt gjennom et fjordsystem. For å finne ut hva vill sjøørret tåler lakselus, så har vi de siste to årene kjørt tålegrenseforsøk på naturlig infisert sjøørret i Romsdalsfjorden. Ørreten har hatt ulike mengder lus, så vi har da fulgt denne fisken gjennom en hel lusesyklus for å finne tålegrensenivået hos en vill fisk i forhold til antall lakselus. Vi tar blodprøver, vi tar gjelleprøver og vi tar andre vevsprøver, altså av muskel og lever. Og på blodprøvene så kan vi se på fiskens saltreguleringsemne, altså vi kan måle plasmanivået av natrium og klor. Og gjelleprøvene så måler vi natrium-kaliumaktivitet, altså enzymaktiviteten som viser fiskens emne til å regulere i saltvann. De andre vevsprøvene vi tar fra muskel og lever kan vi gå inn og se på genekspresjon, vi kan se på sykdomsmotstand og vi kan se på de ulike immunfaktorene ved å måle vevsprøver. Og det vi ser her er at hvis vi får et nivå på 0,1 lus per gram fiskevekt, så får vi en begynnende fysiologisk respons hos fisken. Det betyr at hvis vi går ut i naturen og finner en sjøørret på 40 gram, og fisken har da mer enn 4 lus, så betyr det at de her 4 lusepåslagene kan medføre at fisken begynner å få et fysiologisk ubehag som følge av lakseluspåslaget. Fisk som går tilbake igjen til munningsområdet, eller brakkvannsområdet, for å avløse seg, den vil jo gradvis miste lus. Og så ser vi også at fisken kvittes med lus for å slå av seg lusa mot bunnen.
enkelte tilfeller så kan lusa leve opp til 3 uker på fisken i ferskvann. Mange av de her fiskene har oppspist ryggfinner og halefinner. Og når den her fisken kommer tilbake igjen til ferskvann med de her sårskadene, så vil det da kunne oppstå soppvekst på den her fisken, og fisken vil da kunne dø som følge av sekundærinfeksjoner på de her sårområdene. Det som skjer hvis du får veldig store luspåslag på sjøørret i fjordsystemet, altså gjennom flere år, det at du kan redusere populasjoner, men du kan også skape endring i populasjonsstrukturen i og med at fisken da blir tvunget så mye tilbake til ferskvann at du da ender opp med at du får kun stasjonære bestander av sjøørret. Du mister den sjøvannende formen av sjøørret som følge av lusepåslaget. Så du kan endre populasjonsstrukturen ved et stort lusepress i et fjordsystem. Og i mindre vassdrag der sjøørreten ikke har muligheten til å gå tilbake til ferskvann for å unngå lusa, der kan du faktisk miste de lokale populasjonene hvis du har et lusetrykk som fungerer i fjordsystemet gjennom flere år. Så lus kan nok utradere små populasjoner av sjøørret. Sjøørret har vært en art som ikke hadde så stor fokus tidligere, men vi ser jo at det er den som er mest utsatt for lakselus.